Ja, nå ønsker jeg å vise fram det nye produktet som vi har til salgs, nemlig 110 slokkestum. Som dere ser så er det en veldig liten og hendig flaske som kan passe hvor som helst, og er absolutt miljøvennlig. Den kan brukes både til å slokke branner i faste stoffer og i flyvende. Nei, se, det brenner! Da var det skikkelig flaks at vi hadde en 110 slokkestum lett tilgjengelig. Da tar jeg bare av toppen, og så setter vi i gang å slokke. Som dere ser, 110 slokkestum kan brukes til å slokke brann til løp og små branner.